Og her ser jeg jo egentlig bare meg selv i speilbildet. Det er umulig å se hva som skjer inni. Dere får bare stole på meg når jeg sier at det beveger seg der inne. Zero Plus er i Tsjekkia. Besøker Project, som lager 180 000 platespillere i året. Det ser jo ikke akkurat sånn ut når du ser på denne bygningen her. Alfred Brendel. This is an Austrian pianist. Yeah? Wonderful. Schubert. In January 1991, we were going to Litovel and saw the factory, and the factory was just closing. And then I saw all these machines and I saw all these possibilities, because the big advantage is, yeah, this factory was producing from scratch turntables. All the drilling machines, the stamping machines, yeah, all these have been there, yeah, and you can see this today, we have them. That was the base that we can do this mechanical product from scratch. Yeah. Nå er vi i den avdelingen som maler de små delene til Project-platespillerne. Før de males, så må de ha fett på seg for å bli best mulig malt. Her skjønner du at det er maskiner fra 60-tallet. Dette er altså periskopene til Yellow Submarine-platespillerne, hvis du lurte på hva det var. Det er faktisk på dette verkstedet her de lager alle presisjonsdelene til platespillerne, fra maskiner fra 1960-tallet. Det er fascinerende at så gamle maskiner lager moderne platespillere. Og Heinz, han sier at en av de tingene som gjør at man kan produsere platespillere billig, er at man kan bruke disse maskinene. For det å kjøpe dette nytt er ekstremt dyrt. I think it would be impossible today to create a new turntable factory in Europe, because all these machines would cost way too much, because a turntable is just a mechanical product, yeah? And there are basics to do. Yeah? You have heavy platters, you have all the steelwork for the tone arms, yeah? The bearing setting, the motor. We had there machines which turn the coils of the motors, yeah? So we're doing our own motor. Yeah? When you press a platter, yeah, some of my platters are metal and they are pressed. Yeah, you need several tons to press them. Yeah, or when you want to balance them, yeah, you need a huge machine. You put the platter and then you balance them in putting, you know, on the edge. You're putting some metal away. Yeah, so you know, it's a huge machine. We put away the materials that they are precise, round, and balanced. Yeah. Her får de det skikkelig til. Her blir det blankt og fint. Veldig mye håndarbeid når det gjelder å sette sammen disse platespillerne. Og det de gjør her er å teste hver eneste platespiller. Og hver eneste platespiller går faktisk rundt i 2 timer for å sjekke at den funker helt. Vi er i nest øverste etasje, og da begynner det å bli high-end. Fatt så bra når man er i nest øverste etasje. Her setter de sammen tonearmer til de litt dyrere platespillerne. Vi er i 8. etasje, det er helt øverste etasje. Og her er det high-end. Det aller høyeste standarden til Project. Det er jo bare litt for morsomt. Vi er i den nye fabrikken til Project. Den er mer avansert,
med nyere maskiner som mer automatisert. Og det ser man her. Dette svære greier. We decided to build this new factory in 2015 with all these new machines. We were very happy that we did this because over Corona the business again go gigantic up, and without the modern machines we wouldn't able to increase the production. Den svære maskinen her bak, den får denne biten her til å bli denne biten her. Så en så svær kloss blir altså til det du skal ha oppå plata for at den skal gå stabilt. I denne gigantiske maskinen så lager de disse små delene. Det selvfølgelig en motvekt som gjør at armen bra. Pakket og klart, så da kan vi bare si ha det bra fra Tsjekkia. Og husk å abonnere og trykke like på vår YouTube-kanal.